Sissel. Da er det Emilie fra Viken, og Inger Nord kan gjøre seg klar. Vær så god, du har 3 minutter. Kjære landsmøte. Jeg er redd for den fremtiden som møter meg. Jeg er redd for det samfunnet vi ser ut til å ha. Et samfunn hvor vi står midt i klimaendringer, krig, økonomisk ustabilitet og lite internasjonalt samarbeid. Jeg er redd for en fremtid der jeg må stå og si til generasjonene etter meg at vi ikke gjorde nok. Jeg vil ikke havne i samme situasjon som vi gjorde nå. Et samfunn hvor vi har klimaendringer som er katastrofale, og en regjering som nekter å lytte til dem. Jeg er redd for en fremtid preget av krig, død og elendighet. En fremtid der demokratier blir angrepet og sivile liv blir satt på spill. Jeg er redd for en fremtid utenfor EU. En fremtid der vi står utenfor de store spørsmålene, som for eksempel klima og miljø. Alt på grunn av en avstemning min generasjon ikke fikk delta på. Derfor er jeg stolt av å være en del av Venstre. Men vi kan ikke gi oss nå. Jeg vil oppfordre alle Venstre-lag rundt i Norge til å gå inn for ekstra støtte til kommunale klimavennlige tiltak. Vi må støtte opp om disse tiltakene på alle nivåer, ikke bare nasjonalt. Politikk, det handler om prioriteringer. Og jeg ber dere, etter kommune- og fylkestingsvalget, prioriter klima. Vi har ikke tid til noe annet. Jeg har et håp om at Norge blir mer liberalt etter valget. Norge hvor vi kan samarbeide på tvers av kommunegrenser, landegrenser og fylkesgrenser. Jeg er så heldig at jeg fortsatt er ung. Jeg har hele livet mitt på å endre verden, men da trenger jeg deres hjelp. Jeg trenger at vi starter nå. Kjære landsmøte, jeg ber dere. Hjelp meg og min generasjon med å ha en klode å leve på i fremtiden. Alt vi gjør nå kommer til å endre den. Takk skal du ha, Emilie. Da er det Inger Nord.